Da skal vi gå gjennom plan og retninger og ulike begreper vi bruker til å beskrive beliggenheter av anatomiske strukturer. Hvis vi starter med planene, så har vi frontalplanene, som på en måte er en deling av kroppen på midten, som deler da i en fremre del og en bakre del. Så har vi medianplanene, som deler kroppen på midten i en høyre og venstre del. Så har vi transversalplanet, som deler kroppen på midten, hvor du har en øvre del og en nedre del. Dette ser jeg for meg som nullpunkter i et koordinatsystem, kan du si. Sånn at jeg bruker dette når jeg skal forklare eller definere veldig mange andre begreper om bevegelse og retninger i kroppen. For eksempel, hvis jeg skal ta armen ut fra kroppen, altså abduksjon, så er det i forhold til medianplanet. Føre vekk ifra medianplanet. Eller hvis jeg skal flektere i hoften og bringe benet fremover, så er definisjonen på den bevegelsen vekk ifra frontalplanet. Frontalplanet deler for øvrig kroppen i en fremre og en bakre del, som jeg sa. Dette kalles også for ventrale og dorsale del. Ventralt og dorsalt brukes ofte om ekstremitetene, for å forklare på hvilken side vi snakker om. Dorsal blir da håndbakken, mens ventralt blir foran. Hvis vi snakker om bildediagnostikk, hvor man har tatt for eksempel en CT-undersøkelse av hele trunkus, hele thorax, da går det an å bla i den undersøkelsen. Både samme planet som frontalplanet, men da kaller vi det koronalt. Da kan vi scrolle begge veier. Koronalt. Man kan også ut ifra medianplanet scrolle sideveis, men da heter det sagittalt. Og tilsvarende kan vi scrolle gjennom aksialt. Og har du tatt et opptak av en albue, scroller du på samme måte, sagittalt eller koronalt, også i undersøkelsen av albu. Går vi litt videre på retninger. Et eksempel er når man tar røntgenbildet. Tar du røntgenbildet av lungene, så er det veldig ofte du har røntgenrøret bak pasienten og detektoren foran pasienten. Så strålegangen da blir da posterior, som betyr bak, og til anterior, som betyr foran. Og det kaller man retningen på strålegangen, posterior anterior, eller PA. I andre tilfeller, hvis pasienten ligger i sengen for eksempel, så får man ikke den geometrien til, og strålegangen er nødt til å gå AP. Og da er det viktig å oppgi dette, sånn at legen vet hvordan bildet er tatt. For det gjør at strukturene inne i kroppen fremstilles litt forskjellig. Så går vi litt videre på en rekke andre begreper. Vi har distalt og proksimalt. Distalt betyr unna, mens proksimalt betyr nærme. Og veldig mange bruker da hjertet som utgangspunkt. Så nærmest hjertet, på denne armen for eksempel, så er dette nærmere hjertet enn dette. Dette er da proksimalt, mens dette er distalt. Spesifikt eksempel er også leddene i fingrene våre. Der har vi jo flere fingerledd. Og da er det ytre, distalt, det er lengst unna hjertet, mens det indre er det proksimale. Og så har vi lateralt og medialt. For eksempel kan jeg få en henvisning om at pasienten har vondt i kneet, men på lateralsiden. Definisjonen da er også medianplanet med i.
For da det lengst vekk ifra medianplanet. Så der har vi den inne igjen. Men etter hvert blir vi så gode på dette med medialt og lateralt at vi slutter å tenke på at det har noe med medianplanet å gjøre. Men rent definisjonsmessig så det der det kommer ifra.